God morgen. Jeg sitter og ser ut av vinduet mitt på folk som må skrape bilen i dag. Vinteren er offisielt her, folkens. Jeg hadde liksom håpet det at det skulle drøye litt lenger da, før vi måtte liksom begynne å skrape årene og styre, men tydeligvis ikke. Sånn er det. Vinteren kommer uansett om vi vil eller ikke. Guro skal bytte dekk i morgen. Egentlig så hadde hun tenkt å prøve å vente med å bytte dekk fordi at vi får en ny bil til uka. Og da får vi den med vinterdekk, så hun hadde liksom håpet at hun skulle slippe å bytte på den gamle bilen. Men det er spådd 40 cm med snø i helgen, så da er det greit å ikke ta den sjansen med sommerdekka. Så da blir det skifting av dekk i morgen. I morgen så skal vi også... Han gikk i morgenkåpa, han. Skal jeg kanskje også gå ut? Kan vi være morgenkåpekamerater? Jo, i morgen så har vi nok en travel dag foran oss. Vi skal få filmet en del videoer. Jeg tror jeg har funnet ut hvorfor Guro fikk begge glossyboksene i sitt navn. Glossybox har vært så snille at de skal sende mamma en boks, sånn som de gjorde i fjor. Og da tror jeg de har sendt den til mamma nå, for jeg også har fått en melding om at glossyboxen min har kommet. Så jeg tror ikke dem Guro har er hennes og min sin. Så Guro må ta oss og dra på seg og hente glossyboxen min i dag også. Og så må vi få mamma hit til å filme den i morgen. Heldigvis har mamma fri. Og jeg tror hun skulle være med vårs når Guro skal skifte dekk, så da får vi bare dra tilbake hit etterpå og filme den. I kveld så skal vi filme veggisboksen, for den skal ut i morgen. Glossyboksen kommer da også mest sannsynligvis ut enten i morgen kveld eller på lørdagen, så det blir på en måte en sånn ekstra video. Og så i morgen så skal vi da også møte to gutter fra Bytårn skole, som skal intervjue oss til en skoleoppgave, noe som kommer til å bli litt interessant. Og det gleder vi oss veldig til. Jeg sitter nå egentlig bare og venter på at vannet skal koke, så jeg kan koke meg noe egg, for jeg skal ha egg til frokost på knekkebrød, og så skal jeg ha et egg til salaten min til lunsj. Men du vet, når man venter på vannet, vet du, da koker det jo aldri. Maten til i dag er klar. Det egget her skal jeg spise til frokost. Egentlig så hadde jeg tenkt å ta det på knekkebrød, men jeg har fått litt dårlig tid, så jeg bare spiser det sånn som det der. Så jeg har tatt meg en banan, som jeg kan ha som første mellommåltiden mitt, fordi at da kommer jeg antageligvis til å bli litt fort sulten, fordi det der er frokosten min. Dette er ikke en bra nok frokost, men sånn skjer. Nå må jeg få litt dårlig tid. Og så har jeg tatt med en salat. Dette er bare en sånn ferdig kjøpt, blandet, vasket salatting. Men jeg har lagt opp i litt gul paprika, sukkererter og et egg. Og så skal jeg ha med den dressingen her til på jobben. Og så er det da lunsjen min. Frokosten i dag er super enkel. Det er et egg som ikke vil fokusere. Det er bare et enkelt egg. Nam nam. Jeg digger egg. Jeg kunne spist egg, jeg vet det. Så jeg tror jeg kommer til å slite litt når vi skal være veganere, for da kan man ikke spise egg. Men, uansett, jeg skal kose meg et egg før jeg kjører Pia på jobb i hvert fall. God morgen, folkens. Jeg sitter nå og chatter med Lefdal sånn på morgenen. Fordi tørketrommelen vår har jo vært i ustand en stund. Det er rent bare sånn at jeg har på en måte glemt hele greia, men nå har jeg på en måte funnet at jeg er nødt til å finne ut garanti og sånn om det går på den, for at jeg kjøpte den tydeligvis i oktober 2013, så forhåpentligvis er det mer enn 3 års garanti på den. Ellers er jeg akkurat for sent ute. I dag i Moss, så... Yes, 5 år! Woohoo! I dag i Moss så er det kaldt, det er -5 grader, jeg må bytte dekk i morgen. Så Pia har snakket om det, men i hvert fall, yes, da skal jeg snakke ferdig med han duden her. Kjapp lunsj for jobben i dag, soba, nudler med chili, kjøpte i Sverige i går, veldig, veldig godt, og veldig kjapt å lage, ta 3 minutter, så da skal jeg fort med å spise det, og så er det rett i dusjen, og så er det rett på jobb. Da står jeg utenfor jobben. Åh, det er faktisk plussgrader blitt. Men det er fortsatt ganske kaldt ute. Jeg kommer ikke helt over at jeg måtte skrape bilen til morgendag. Det er november, så jeg bør egentlig ikke bli overrasket. Men
Ja, sånn får det være. Nå skal jeg gå inn og jobbe litt, og så er Pia er ferdig en time før meg i dag, men hun skulle rusle litt rundt på ryggesenteret eller noe sånt før jeg var ferdig på jobb, og så drar vi opp. Skal vi bare innom butikken, og så skal vi hjem, hvor vi skal filme videoen til i morgen, som er at vi åpner veggisboksen, og så skal Pia få skrevet et blogginnlegg og sånn også. Så det blir bra, mye å gjøre etter jobben i dag. Også i morgen så skal vi ha YouTube-dag, vi skal skifte dekk, vi skal og møte noen som skal intervjue oss til en skoleoppgave eller noe sånt. Så det blir jo spennende. Så nok å gjøre frem til helgen. På lørdag så skal jeg på julebord med jobben, det gleder jeg meg veldig til. Det blir selvfølgelig ikke noe jeg kommer til å vlogge, men jeg gleder meg likevel veldig mye til å liksom feire at vi nærmer oss jul sammen med jobben. Klokka er 7:50. Jeg har nettopp sovet i nesten... Oi, jeg har faktisk sovet nesten... Jeg har hatt sånn 3 timer, nesten 4 timer, tror jeg. Jeg måtte gå hjem tidligere fra jobben i dag, for jeg fikk migreneanfall. Og dro egentlig bare rett hjem og la meg. Og sovna relativt kjapt. Og jeg har vært våken sånn innimellom, for jeg har fått litt meldinger og sånn. Guro måtte jobbe lenger i dag, så hun kommer ikke hjem før klokka er... hun må stenge, så hun er ikke hjemme før sånn 10:15. Så vi får ikke filma veggisboksen i dag. Så det må vi gjøre i morgen, og så legger vi den ut som en sånn ekstra video på lørdagen. Det blir heller ikke noe løksuppe til middag i dag, for jeg kommer ikke til å orke å lage meg noe løksuppe. Så jeg tror jeg skal bare ta en sånn nudelboks-ting, hvis ikke det er kjøtt inn. Det må jeg sjekke. Men jeg viser dere, jeg kommer til å filme hva jeg spiser hvis ikke jeg lager meg noe sånn mac and cheese-greier. Jeg må ha et eller annet som går fort, for jeg har fortsatt... Jeg har ikke så vondt i hodet lenger. Altså, jeg har ikke den migrene følelsen lenger, men jeg har fortsatt vondt i hodet, men sånn er det som regel. Og så holder jeg på å fryse ihjel. Det er derfor jeg går med den morgenkåpa her. For om den står på, den har stått på siden jeg kom hjem, for jeg holder på å fryse ihjel da også. Og jeg ligger liksom sånn ordentlig godt under dyna mi, og... Men jeg er så frossen, men det også er på grunn av migrena. Så det er ikke noe sånn rart sånn sett, men det er bare slitsomt å fryse så fælt. Så jeg tror ikke jeg kommer til å lage meg noe mat riktig enda. Det kan hende jeg legger meg litt grann til, men jeg måtte bare stå opp og ta noe drikke, for jeg var sånn kjempetørst. Men jeg lurer på om det er den der smertestillen jeg tar, som gjør at jeg blir sånn veldig tørst. Så jeg har nettopp helt i meg et relativt stort glass med vann. Så nå kommer jeg vel til å tisse masse resten av kvelden, men det får gå. Så jeg vet ikke om jeg lager meg mat riktig enda. Jeg er egentlig litt sulten nå da. Men jeg får se hva jeg har som går fort. Så får jeg se hva det blir til. Det jeg har tenkt å lage meg til mat i dag er bare litt ovnsbakt søtpotet. Jeg har bare skjært opp resten av søtpoteta som jeg brukte her om dagen til den risbollen. Og så har jeg bare tenkt å ta det i stekeovnen, for da kan jeg slappe av mens det steker og gjør seg ferdig. Og så har jeg bare en veldig enkel og grei middag. Jeg skulle gjerne lage noe mer avansert i dag, men det orker jeg bare ikke. Så da blir det søtpotet. Sånn her ble middagen. Jeg tok en avokado ved siden av også, bare sånn for å få noe annet ved siden av. Men jeg gleder meg faktisk til å spise, for nå har jeg rekt å bli veldig sulten i hvert fall. I går så kom det ut nytt bilde fra Beauty and the Beast-filmen. Og det var Entertainment Weekly, tror jeg det var, som har bildet fra filmen på forsiden av bladet sitt. Og det er av Belle og The Beast som danser i ballsalen, så Emma Watson har på seg den gule kjolen. De har gjort
The Beast litt annerledes enn det jeg egentlig hadde forventet, men han er nesten egentlig mer lik tegnefilmen enn det jeg trodde han kom til å være. Så det var utrolig stilig, og jeg bare merket med en gang jeg så det bildet, at jeg bare, åh, jeg gleder meg så fælt. Og så gleder jeg meg veldig til å se første traileren, men den kommer nok ikke på en stund enda, for filmen kommer vel ikke før i mars. Så det kan hende vi må vente til nyåret før traileren kommer. Men bare det å se det bildet var bare så utrolig stort, for det er liksom et av de viktigste øyeblikkene da, i filmen, er jo akkurat den scenen der. Og Emma Watson er som alltid bare perfekt som Belle, og altså jeg har sagt det helt siden lenge før den filmen her ble annonsert, altså når hun spilte i Harry Potter. Jeg husker ikke hvilken film det var, jeg lurer på om det kan ha vært i forbindelse med fireren når de hadde det juleball-greiene, så lurer jeg på om det var da jeg tenkte første gangen at hvis noen skulle spille Belle i virkelig, liksom, så måtte det her vært hun. Så ja da, synsk, ja. Det er jeg. Takk. Så, men nei, det var, jeg gleder meg til det bare kommer noe da, mer og mer bilder fra filmen. Jeg har også sett noen bilder fra liksom når de spiller inn sangene. Jeg så bildet av Jack, ikke Jack Black, det er ikke det han heter. Åh, hva heter han som har stemmen til Olaf i Frost? Hæ? Ja, det var bildet av Josh Gad og han som spiller Gaston, men nå husker jeg ikke hva han heter plutselig da. Tydeligvis er jeg ikke noe flink med navn da, men i hvert fall det var bildet fra når de spiller inn mest sannsynligvis den sangen de synger på det vertshuset. Så jeg gleder meg så fælt, jeg gleder meg så fælt. Og jeg har så lyst til å se traileren, så nå synes jeg noen kan komme med traileren snart. Hello! Dager og kommet hjem fra jobb. Og jeg skal gå og legge meg. Og jeg skal redigere vloggen og så gå og legge meg. Og så ses vi i morgen. Natta! Natta! Natta!